Tusen takk for at jeg ble invitert. Hei. Jeg lurer på hvem som skal si velkommen, om det var kommunen eller meg, men det er jo kommunen sitt hus. Her, så at det er fint at vi kan ha den anledningen her. Jeg skal snakke litt om status for rundt nå, og så kommer Kristian Wien. Han sitter og forbereder seg til bildene nå. Mer om biobankvirksomheten og hva han holder på med. Går det bra? Dere hører meg? Vi er jo, som dere kanskje vet, organisert under Institutt for samfunnsmedisin på Medisinsk fakultet. Sjefen min er instituttleder, og sjefen til instituttet er dekanus. Han som var dekanus, Stig Slørdal, han gikk over som direktør i helseforetaket nå. Nå er det en som heter Bjørn Gustafsson som er dekanus på fakultetet, som vi har meget god samarbeid med. Virksomheten her på huset, det vet du ikke, vi driver med helseundersøkelser for barn og ungdom. Vi forvalter helsedata, sånn at forskere kan få bruke det. Vi har en databank, der alle dataene ligger lagret og kvalitetssikres. Vi har en biobank som lagrer alt biologisk materiale. Vi har en gruppe forskere her, og vi driver med forskningsformidling. Vi er sånn rundt omkring 40 personer som jobber her. Det er 6 professorer og 3 forskere og flere stipendiater. Det er da de som heter med databanken og dataforvaltning. Det er da ca. 9 personer som heter med rådgivning, sekretærfunksjoner og så videre, arkiv, skrive avtaler. Så har vi da biobankgjengen, som er en gjeng med ingeniører. Det er jo litt artig historie, for de ble utdannet som ingeniører her på Levanger, mange av dem, på kjemilinja da det stod på. Så vi har en kohort fra den utdanningen, og det er en usedvanlig flott gjeng, og ingen slutter. Så vi har erfarne, gode folk. Og så har vi IT. Vi er i hvert fall 3 utviklere. Nå er det større utvikling i Trondheim også på IT, fordi at dere kanskje vet at når man skal lete etter samspillet mellom arv og miljø, så må man finne ut hvordan arvematerialet folk har, om det er endringer av arvematerialet, og når man gjør det, så er enorme datamengder som er umulig å lagre på vanlige medier, så man er på å utvikle serverløsninger fra det i Trondheim, så selv de dataene skal bli tilgjengelige for forskere. Det kan Kristian lede det prosjektet, så han kan si mer om det. Ja, vi var jo på Verdal. Vi startet jo på, og så jo på Verdal rundt studien, og så var man i noen kjeller på noen helsehus, men så var vi jo lengt på denne Aker. I 2009 så flyttet vi hit. Da var det for lite kontor, så da hadde vi noen brakker på baksiden her i en periode. Og så fikk vi da fortettet, og så fikk vi da utbygd den biten her, etter at Levanger kommune tok over huset. Nå heter det vel Levanger Rådhus AS, ikke det? Det er i DGD-selskapet. Så nå har vi usedvanlig flotte lokaler, og auditoriet her er jo mye brukt, og her har vi mye fine møter. Så vi er ytterst fornøyd med Levanger kommune som huseier. Datamaterialet stammer jo fra HUNT 1, 80-tallet, HUNT 2 og HUNT 3. HUNT 1, som kom i 95-97, samtidig med HUNT 2. HUNT 2, som tok igjen de som gikk på ungdomsskolen her på videregående, og HUNT 3, som er hele videregående, nei, som er hele ungdomskullet fra 13 til 19 år som har invitert. Jeg vet ikke om alle kjenner til historien, men jeg skal ta en ultrakort, dere vet det sikkert. Altså, HUNT 1 kom ut det fordi at det ble et samarbeid med Folkehelseinstituttet, for de skulle sikre at vi hadde full kontroll på tuberkulose i Norge faktisk. Og da var det bestemt å gjøre en totalbefolkningsundersøkelse, og så fikk man koblet på spørreskjema og kliniske målinger, så det var en helseundersøkelse av det. Med Jostein Holmen og Christian Midtjell i spissen. Og det var egentlig 4 viktige tema den gangen. Og da reiste man jo rundt i alle 24 kommunene og inviterte alle sykehus. Og etter nå tuberkulosescreening så møtte folk opp. Og det var jo 90% av totalbefolkningen voksne som møtte opp, og det er jo helt fantastisk materiale. Og det føler vi, den kohorten brukes stadig i forskningen. En kohort er altså en gruppe mennesker som man følger over tid. Så det var litt utlært.
Det var jo alle planlagt når hund 2 og hund 3, men nå snakker jo folk om hund 17 og 18, så vi skal jo fortsette. Men hund 2 kom jo til fordi at man så styrken i materialet og mulighetene, og da ble det jo et mye bredere faglig spekter. Da har jo Arnulf Langhammer, som allmennpraktiker på Steinkjer, kommet inn i bildet, og Øystein Krüger var jo med og begynte å lage den første spede starten på en biobank, for det ble tatt noen blodprøver i hund 2. Men hund 2 ble et samarbeid mellom mange forskningsmiljøer, og det har vi data som veldig mange forskere kan benytte. Så kom vi hund 3 i 2006-2008, da var jeg kommet inn her og fikk prosjektleder for det. Og da kom Christian Wem inn og utviklet den nye biobanken, og da tok vi jo mye blodprøver. Så den store satsingen da var jo for så vidt blodprøver, men fortsatt et veldig bredt faglig spekter. Vi samarbeidet med 18 forskjellige forskningsgrupper om å lage den hund 3-undersøkelsen. Så det er den ultrakorte historien, i tillegg til Unghund selvfølgelig. Og da er jo Turid Lingås Holmen, som er kona til Jostein, som startet Unghund i 95. Og samler data på ungdom og på videregående og ungdomsskoler rundt omkring ca. 66 skoler. Så det er bakgrunn for det. Noe av styrken og suksessen til hund, det er at vi har data på mange nivå, kan du si. Vi har data på regionnivå, det vil si at vi har data på folk som bor ved kysten, som bor i innland, som bor i byer, som bor på landsbygda. Vi har kommunedata, vi kan dele inn materialet og se hvordan helsa er i forskjellige kommuner. Vi har områdedata, det er at vi kan dele inn også data i kretser, bostedskretser og så videre, som har forskjellige karakteristika for å se på forskjeller av helse. Så kan vi selvfølgelig gruppere materialet i kjønn og aldersgrupper og grupper med og uten sykdom og alt det der. Så har vi individdata, og så har vi selvfølgelig biologisk materiale, og man heter celle. Så vi kan på en måte se på hva er det som skaper god og dårlig helse? Er det hvor du bor? Er det hva du gjør? Eller er det hvilken biologi du har? Samtidig som du kan følge folk over tid. Så er det en datapakke som har ubegrenset muligheter. Og hvorfor har det i tillegg vært en suksess? Jo, det er fordi at for det første at vi har aldersspennet, altså vi har data på 13-åringer. Mange undersøkelser har 40-åringer og så videre. Noen har ungdomsundersøkelser. Vi kan se på hvordan helse fordeler seg i hele befolkningen. Vi har et stort antall, og det lurer jo folk på hvorfor må vi ha så stort antall, eller hvorfor skal vi på en måte satse så stort. Og det er fordi at selv det antallet der blir i mange sammenhenger for lite. For når du skal begynne å dele inn ting, når du skal begynne å se på sykdommer som kanskje er litt mindre hyppig, så trenger du et stort antall i botten, og det store antallet i botten gjør at vi kan realisere et stort antall forskningsprosjekter. Så har vi oppfølging over flere tiår, altså vi kan følge personer, og da er vi inne på den geniale infrastrukturen i Norge med personnummer. Så kan vi tenke over hva personnummer har betydning for offentlig forvaltning og forskning og så videre, så har det enorm betydning. I de fleste andre land i verden så har de ikke det. De har et banknummer, de har et trygdenummer, de har et nummer i offentlig og så videre. Så vi har unike muligheter til å følge folk og knytte opp folk i forskjellige sammenhenger. Så har vi kliniske målinger, veldig mange undersøkelser i spørreskjema og telefonintervju. Vi har faktisk målt høyde, vekt og blodtrykk og så videre. Så har vi bekobling av data som er nevnt. Og så har vi et geografisk område, det vil si at vi følger en befolkning i Norge over tid, og den befolkningen er ganske lik den norske befolkningen. Og så har det også da blitt veldig omfattende forskning utover her. Og nå har vi i hvert fall passert 130, jeg vet ikke om vi er 104 eller 35 doktorgrader. Ja, det er ikke sant, det er sikkert over 1000 artikler. Vi har 350 prosjekt som bruker data. Og vi har et meget omfattende internasjonalt samarbeid. Vi er med på flere EU-søknader. Vi har fått tilslag som samarbeidspartner på flere EU-søknader. Så vi trekker EU-pengene tilbake til Norge. Vi har altså fødselsnummeret, som er nøkker som ligger i bunnen. Altså de dataene vi håndterer, dem er avviklet, altså forskere som holder på med registerforskning. Vi er overhodet ikke interessert om det er Per eller bor på Vinje eller på Inderøya. Vi er interessert i personen, om det er en mann, en kvinne, hva slags sykdommer og så videre.
Men fødselsnummeret ligger jo i botten der, som den koblingsnøkkelen. Men det også viktig for oss. Altså, vi har jo konsesjon på å ha data på folk som vi vet hvem for det at plutselig så må vi sende dem et brev, plutselig må vi sende dem et nytt samtykke, og vi følger med hvem det som i live og ikke i live av dem som deltar, hvis vi skal invitere dem til nytt. Men vi har altså dødsårsaksregister, kreftregister, norsk pasientregister, det blir bedre og bedre. Det ligger jo informasjon om alle behandlinger som skjer i andrelinjetjenesten. Vi har kvalitetsregler for forskjellige sykdommer. Det kommer også kanskje etter hvert noen muligheter for også å koble til data fra allmennpraksis, fra fastleger. Og i SSB har det mange register, utdanning, inntekt, vi kan koble sammen familier. Og ved sykehusene i Nord-Trøndelag, så Levanger og Namsos, så det forskjellige register som har mange forskjellige typer, ja, det krevende for sykehuset å lage register, men det jo tatt doktorgrader på brudd, på slag, trombose og så videre. Nå har vi et godt demensregister, og helt på også å få til et ganske bra register for dem som med bipolarsykdom. Sånn sett så skaper vi også forskning og virksomhet på sykehusene. Og Helse Nord-Trøndelag ligger i topp i Norge på forskning, og det vi en del av, altså vi en del av forklaringen på det. Så vi kan følge folk over tid, vi kan bruke en undersøkelse som basisdata, og så se hvordan det går i løpet av 10 og 20 år. Vi vet hvor mange som forsvinner ut av studiene, fordi vi har så gode register, og vi kan følge alle deltakerne over i register som omfatter hele befolkningen. Så sånn kan vi se på tverrsnitt, hvor mange som har sykdomsplager, hvor mange som har forskjellige symptomer. Vi kan se på endringer over tid, og vi kan se på årsaker til at folk helt seg frisk, eller årsaker til at folk er frisk. Vi har en fantastisk biolog som Kristian Mehm har vært i senter for å bygge opp, og det skal han fortelle om nå straks. Vi har utviklet en databank, for at vi har så mye data, men vi har en kjempeflott databank, og det en som heter Jon Heggeland, som har doktorgrad i database, som har suttet og programmert helt siden 2005, da han hjelper her. Så han utvikler stadig nye løsninger, så nå trenger vi en knapp som gjør at vi trykker knappen, så får vi ut dem som sånn og sånn, så lager han den knappen. Og her ligger en fantastisk oversikt over materialet. Her ligger det selvfølgelig ikke data, men det ligger om hvilke data vi har. Så her kan dere gå og se på nettsiden vår, og her kan dere søke og se på hvordan vi har målt ting, og hvilke data vi har i forskjellige undersøkelser. Her et fantastisk redskap i internasjonalt samarbeid, for da kan forskerne se på hvordan data vi har. Ja, og dataene jo tilgjengelige for forskere som jobber på forskningsinstitusjoner, og det også en av suksessene rundt. Det vil si at vi ser bruk data, våre suksess at data blir brukt. Mange andre studier så mye mer påholden med data. Det skjer ingen grunn til å være. Og HUNT altså på grunn av at vi har data på mange nivåer, så HUNT-data brukende til veldig mye. Vi kan drive på med samfunnsmessig forskning. Det mange samfunnsvitere som holder på med forskninga. Vi kan se på helseatferd, helsetjenesteforskning, hvordan helsetjenester fungerer, variasjon i helsetjenester, og vi kan drive på med årsaksforskning og sykdomsforskning og forskning som er interessant for dem som jobber på sykehusene. Her bare en sånn grovoversikt over, her har vi søkt på enkelte søkeord og på hudstudier i den internasjonale PubMed-databasen. Og her ser dere den svære spredningen av studier, her antall vitenskapelige artikler per fagfelt. Så her ser dere at innenfor hvert av disse fagfeltene så det altså et forskningsmiljø, det forskere som utdannes, og det utdannes forskere som bidrar til veldig gode forskningsmiljø og fagmiljø rundt omkring. I Nord-Trøndelag og i Norge og rundt omkring i verden. Antall doktorgrader har økt fra år til år, og i 2013 så var det 20 doktorgrader som var tatt på løpet av 1 år. Og så har det duppet litt, og derfor stod kurven ned selvfølgelig, for at man skal skrive i dette sammenhenget. Jeg jo samfunnsmedisiner, og synes det veldig spennende å følge helseutviklingen i Nord-Trøndelag fremover. Vi prøver å være til stede i Nord-Trøndelag, vi prøver å samarbeide med fylkeskommuner og kommuner om et godt folkehelsearbeid. Og det tror jeg også vi får til ganske godt. Og med å være til stede her, med å ha fagkunnskap og forskere her, så håper vi investerer såpass
i befolkningen og til politikere og befolkningen at de møter opp i neste undersøkelse. Så her ligger til grunn for at helsesenteret ligger her i Nord-Trøndelag og det samarbeidet vi har. Vi har helseatlas og helsestatistikk, og vi har en forsker som bidrar til kommunene i folkehelsearbeidet. Vi etablerer nå en helt nyskapning i folkehelsearbeidet i Nord-Trøndelag som heter Folkehelsealliansen Nord-Trøndelag. Og nå har vi frist for påmelding til alliansen nå i 1. september, og nå er det over 20 deltakere i denne alliansen, så den har vi stiftelsesmøte på 1. oktober. Dette er fra Folkehelsealliansen i Nordland, men det er noe tilsvarende samling med deltakere vi får i våre allianser. Så skal vi ha en konferanse den 2. oktober på Vinter. Vi har også bidratt til at vi har fått et nasjonalt kompetansesenter for kultur, helse og omsorg i Nord-Trøndelag. Og det er vi stolt av, og det er et partnerskap mellom kommunen her, fylkeskommunen, Helse Nord-Trøndelag, HINT og HUNT. Og det senteret er etablert i FoU-miljøene på HINT, og det har gått veldig bra. Nå har de fikk jo driftsmidler på 3 millioner i året, men nå har de i tillegg forvaltet 5 millioner i året for utvikling av utdanning innenfor. Så det er allerede et senter som har tydelig suksess. Ja, vi har også et midtnordisk folkehelsenettverk som blant annet har gjennomført dette Poltra-prosjektet. Og nå hadde vi besøk fra han som er direktør for region Jämtland her rett før helga. Og de er så interessert at de nå sannsynligvis vil prøve å etablere en hundsøster i Jämtland. Gjennom utvalgsundersøkelsen. Vi er med på å skape internasjonal debatt omkring hva som er høyt blodtrykk, hva som er høyt kolesterol. Vi har samarbeid med meget kompetente og trivelige forskere på sykehuset her, som er Oluf Rød, og prøver å lete etter bedre diagnostikk for sykdom. Vi planlegger nå HUNT 4 i 2017, og nå vekster den i organisasjonen fra uke til uke. Vi ansetter flere folk. Nå skal vi ansette en IT-leder, vi skal ansette en ungdomskoordinator, og vi skal ansette en mobiliseringskoordinator. Og det er liv og røre i alle kriker og kroker her nå, på utviklingen av HUNT 4. Så det går som planlagt. Det er organisasjonen. Vi har fått i faglig innspill, vi har bestemt oss for stort sett hva vi gjør. Nå er vi på å utvikle spørreskjema, kliniske målinger, biobankløsninger, ungdomsprosjektet, og nå er vi på å ansette folk i det arbeidsmarkedet. HUNT 4 skal jo forhåpentligvis finansieres av de 3 store, NTNU, Helse Midt-Norge og departementet. Vi har veldig positive signaler. Vi er veldig spent på statsbudsjettet, for der skal det stå 15 mil. Vi forstår, fylkeskommunen har allerede bevilget 7. Universitetet har garantert for summen der. Helse Midt-Norge somler litt, så vi får se på det litt spennende. Men vi jobber også med tilleggsfinansiering. Vi har jo en kjempespennende prosjekt som ønsker å måle fysisk aktivitet på alle Nord-Trøndelag i løpet av vekka. Det ser ut som vi får penger til, og så har vi jo det vi kaller gammelhund. Det må nok hete eldrehund eller seniorhund. Men det krever også tilleggsfinansiering, så hvis dere har noen gode ideer, så er vi takknemlige. Vi må prøve å samle inn data på eldre, for eldre er jo virkelig vår store utfordring. Hva skal til for at eldre klarer seg selv og har god helse? Og da bør vi få til veldig gode data på eldre, og det trenger vi hjelp til å få til. Men nå skal vi få høre litt om Christian Nien her på med biobank og internasjonalt forskningssamarbeid og frysere. Store frysere. Takk for oppmerksomhet. Ja, det må vel gå litt fort nå, kanskje.
Ja, blåse kvin, ja. Men det har vært også interessant hvis dere har kommentarer og spørsmål. Det liker vi. Jeg har hatt ansvar for Biobanken siden 2002, så det har blitt noen år etter hvert. Helt grunnleggende om biobanker til ulike biobanker. Per definisjon så dreier det seg om å samle blodprøver og informasjon om prøvene i et velorganisert og godkjent system. Hver biobank godkjennes av datatilsyn eller helsemyndigheter, og det er altså veldig mye etiske betraktninger involvert. Det kan være befolkningsbaserte biobanker, noe som HUNT eller mor-barn, hvor man ikke har rekruttert gjennom helsevesenet, men ved å invitere folk til å komme, og at det er samtykkebasert. Så kan det være regionale biobanker som man kan ha innenfor sykehussystemene, hvor blodprøver eller vevsprøver tatt i forbindelse med et sykehusopphold kan brukes til forskning hvis det blir godkjent av alle myndigheter som skal godkjenne det. Og etter hvert nå så prøver man å innføre systemer hvor vi som pasienter blir gjort oppmerksom på at prøver kan benyttes til forskning, og at vi da kan si fra hvis vi ikke liker det. Biobanker kan opprettes også for andre former, som jeg nå nettopp har sagt. De kan være diagnostiske, kan være sånne små kort som trekkpakker vi tar vare på etter at vi har undersøkt på medfødte sykdommer hos de nyfødte. Det kan være andre eksempler. Nei, det er ikke. Nei. Hva skjer i en biobank? Her er Datten Holmen for over 20 mil. Vi samler inn prøver, og vi samler informasjon om prøvene. En prøve i en biobank er ikke mye verdt hvis ikke vi vet noe om i hvilken sammenheng prøvene er framskaffet, og noe om eieren av prøven. Så skal det håndteres, så skal det analyseres, så skal det utleveres. Og alt dette her er veldig automatisert i den biobanken som vi har bygd opp her. Det har vi holdt på gjennom mange år, og det har kostet masse penger, men vi søker litt her og vi søker litt der, og så har vi fått ganske stor støtte av Forskningsrådet. Så etter hvert har vi lyktes å få en sånn, det vi pleier å kalle state of the art, altså det vi tror er noe av det beste vi kan klare å få til. Og derfor så fikk vi også en pris i 2013, vi ble kåret den beste europeiske forskningsbiobanken. Det som står på dette prisbildet her er en liten oversikt over hva slags materiale vi har hentet inn fra de ulike helseundersøkelsene. Og som du ser her så har vi fra HUNT 2 og 3 særlig biologisk materiale fra 8000. Og det er det vi har totalt. Og av det så kan vi hente ut genmateriale fra cellekjerner med en spesiell teknikk. Det er kostbart, det har vi brukt masse penger på, kanskje 25 millioner på å hente ut DNA og lagre DNA på en spesiell måte i en egen fryser. Så har vi serumplasma, det er det blanke som er i blodet etter at man har sentrifugert det ned, hvor du da kan gjøre en masseanalyse. I tillegg til det vi har av HUNT-materiale, så har vi også lagret prøver her, DNA-prøver fra alle de store norske befolkningsundersøkelsene. Så det er ca. 250.000 nordmenn som har avgitt materiale samtykkebasert som ligger her. Det bruker vi da i store studier, og vi er da nærmest en operatør eller en serviceinstitusjon på vegne av de andre befolkningsstudiene. Vi har ulike lagersystemer, alt dette er nå automatisert. Det vil si at det er en robot som går inn i et kaldt miljø og plukker prøver, setter det på plass igjen når vi er ferdig med dem. Så vi har dette DNA-lageret og kan lagre 2 millioner prøver, og så er vi nå ferdig med å bygge opp et meget stort lager for automatisering av prøver som fryses på minus 80. I tillegg så lagrer vi prøver på flytende nitrogen, eller i gassfasen av flytende nitrogen. Og så har vi noen sånne alminnelige minus 80-frysere.
Steinar snakket om å bruke materialet og bruke dataene. Det veldig viktig. Jeg tror alle som har deltatt i HUNT har gjort det i hovedsak fordi man skal bidra til forskning. Og det jo viktig at vi tar den oppgaven på alvor og bruker materialet i så stor utstrekning som vi kan. Hvis du nå tenker på at det 80 000 som har avgitt prøver, så har vi jo brukt prøver fra over 500 000 deltakere. Det vil si at vi har brukt i gjennomsnitt fra hver enkelt 5-6 ganger. Det ganske enestående, fordi de fleste biobanker veldig flinke til å samle inn og ha oversikter, men ikke så flinke til å sørge for at dette inngår i forskningsprosjekter. Tilgang viktig å regulere. Det må være gode, rettferdige tilgangsprosedyrer, men det også viktig at det oppmuntrer til bruk. Og når vi forsker på materialet fra biobankene, så gjøres det masse analyser. Vi stiller alltid som et krav at analysene skal tilbake hit når de lagres i HUNT biobank og brukes av andre forskere. Og også selvfølgelig. I HUNT 2 så gjennomførte vi en stor undersøkelse på noe vi kaller hemokromatose, altså hjerneopptak i kroppen, unormalt høyt hjerneopptak. Det medførte en viktig diskusjon, fordi man har tatt dette blodet og kastet det i en periode hvor det har vært mangel på blod, altså blodgivere. Bare for å vise at det kan være noen side- eller bieffekter av den forskningen vi driver med også, som kan være nyttig. Vi har gjort studier på galleblærekirurgi, hvilken metode som har vært best, med sånn kikkerhullsmetode eller andre typer metoder, som da griper direkte inn i hverdagen til folk i forhold til medisinsk og kirurgisk behandling. Vi har gjort mye forskning på syreoppstøt. Av en eller annen grunn har det blitt veldig populær. Det ingen sammenheng mellom halsbrann og syreoppstøt de to damene her. Ingen sammenheng med voldkamp, eller? Hva? Ingen sammenheng med voldkamp, eller? Nei, overhodet ikke. Jeg vil nesten mene at vi i den heldige situasjonen at uansett hvem som får stemme vanlig, så får vi støtte til HUNT. Det omtrent der vi engasjerer oss. Så har vi bygd i Norge store nasjonale forskningsinfrastrukturer. Det ikke bare HUNT og hvor barn som jeg snakket om, hvor det samlet materiale fra store befolkningsundersøkelser. Det kanskje så mye som 1,4 millioner nordmenn som har gitt samtykke til at blodprøver og helseinformasjon skal brukes i forskning. Det etablert en stor infrastruktur som består av alle de store universitetene og alle helseforetakene for å samordne og utnytte den store ressursen som ligger i biobanken på en bedre måte. Det arbeidet ledes herfra. Vi har koordinert det siden 2011. Da fikk vi 80 millioner av Forskningsrådet, og nå har vi fått nye 80 millioner. Så det masse penger. Det skal fordeles på alle partnerne, så det drypper ikke alt på oss, eller det ikke alt som går til oss, men det drypper ganske mye på oss også. Dette en stor infrastruktur hvor vi har masse ulike arbeidspakker som jobber med ulike utfordringer knyttet til biobanker. Og så har vi etablert 2 større nasjonale høyteknologiske biobanker. Den ene på folkehelsa, hovedsakelig mor-barn-studien, og den andre her. Så jobber vi med noe som heter befolkningsgenetikk, som har blitt et stort område, også internasjonalt, og hvor vi har brukt mye penger. Vi har fått mye støtte fra Forskningsrådet, og det vi har sett på altså enten så kan man se på det som man oppfatter som mer tradisjonelle genetiske studier, og se på hvordan arvegang går i familier. Det har vi gjort veldig lite av, men det vi gjør at vi gjør storstilte kartlegginger av genmarkører eller endringer på DNA-tråden hos deltakerne i HUNT. Og dette betyr at vi for eksempel, hvis vi bruker en type teknologi, så kan vi avlese ca. 500 000 punkter på hver eneste DNA-tråd hos hver eneste deltaker. Det blir masse informasjon som skal lagres. Det har vi gjort for å se litt på arvegang og høyde, arvegang og det at man lever lenge, arvegang og diabetes, fysisk aktivitet, fedme, leddgikt, hjerteinfarkt med
fettstoffomsetning i kroppen. Og etter hvert så har vi kommet så langt at vi har gjort en sånn kartlegging av alle deltakere. Dette har blant annet ført til en del oppdagelser, altså innenfor hjerte-karforskning, hvor vi i fjor fant et nytt gen som viser seg å beskytte mot hjerteinfarkt. Det ble publisert i et flott internasjonalt tidsskrift. Og så like etterpå så skriver Trønderavisa at hun har full kontroll på genene dine. Da tenkte jeg at nå er det slutt. Det den artikkelen dreide seg om, det var at vi hadde kontroll på det vi gjorde. At det var sikkert. Heldigvis. Dette er avidentifiserte data. Vi vet ikke noe om hvem som eier de ulike analysesvar. Og det er veldig spennende når vi har gjort en så stor kartlegging som vi har gjort, å gjøre enkelte kontroller, for eksempel å se at det vi sier er en kvinnelig deltaker, faktisk stemmer med gensvaret, at du har kromosomer som passer med det. Da har vi en veldig god indikasjon på om vi driver og bytter på det. Og etter å ha gjort nesten 80 000, eller vel 70 000, så finnes det nesten ingen form for ombytting. Men vi finner jo noen som har litt sånn sammensatte kromosommønstre som det kan være en forklaring. Dette kan man bruke på mange fornuftige måter. Dette er ikke undersøkelser som er tenkt å si noe om den enkelte i utgangspunktet ikke. Det er undersøkelser som er tenkt å si noe om hvordan dette forholder seg i en større befolkning. For eksempel, hvordan er det med gener som kan disponere for ulike sykdommer? Og så er vi også interessert i å se på hvordan er det med bruk av medikamenter i forhold til det å ha en arvelig sammensetning som gjør at vi kan si at den personen har nytte av det medikamentet, den personen kan omsette det medikamentet, og den personen kan ikke det. Det er ganske viktig, for dette skal vise at en syk person kan få et medikament, og så vet vi at noen blir friske av det, men ganske mange er akkurat like syke etterpå. Altså medikamentet virker ikke. Så ser vi for oss at vi tar den samme gruppa, så gjør vi en genetisk analyse, så ser vi at de her skal ha det medikamentet, for det er de som blir friske. De her kan vi på forhånd si, har ikke den samme nytten av det medikamentet, så da gir vi ikke det medikamentet. Det har mange fordeler. Det ene er at man slipper å bruke penger på som ikke virker, og vi vet at masse medikamenter har bivirkninger, så man kan risikere at man i stedet for en virkning, bare får en bivirkning. Dette er litt sånn framtidsmusikk, men det er også noe man benytter seg av i dag i større utstrekning, ikke minst når det gjelder kreftbehandling. Fordi man kan gjøre en detaljert kartlegging av kreftcellene og si at da skal du ha akkurat den kulen, eller at du skal ikke ha den kulen. Det kan være viktige ting. Så ser vi det at innenfor genforskning så kan det ha skjedd endringer, vi kaller det for mutasjoner, eller skjer endringer som kan medføre, vi kaller det knockouts. Det er et sånt begrep man bruker når man driver med genforskning på mus, at man kan endre på genene og si at noen får da veldig mye av en egenskap og lite av en annen. Det er ikke sånn vi driver på med mennesker, men naturen driver med en del sånne eksperimenter. Men lager noen endringer i genene hos den enkelte av oss som kan være helt uten betydning. Det kan føre til sykdom, men så kan det også vise seg av og til at det har en gunstig effekt som man ikke var klar over. Og hvis man da går inn og kikker over genkartet på en stor befolkning, så kan det hende at man finner noen ting hvor noen få personer har fra naturens side fått en endring av genene sine som viste seg å være veldig gunstig. Det har medført i noen sammenhenger at de har funnet det genet vi fant som beskytter mot hjerteinfarkt, så har de funnet et gen som forebygger at man får diabetes type 2. Og så har man også funnet et gen som er veldig gunstig når det gjelder kolesterol og fettstoffomsetning. Og poenget med dette her er rett og slett at her har man da muligheten for å komme på sporet av noe som naturen har gjort, men som kan vise seg å være veldig gunstig og skal være grunnlag for å utvikle nye medikamenter. Man prøver å etterape det naturen tilfeldig har utviklet. Jeg håper du forstår litt av det selv, men det er altså også i forhold til legemiddelutvikling ganske sentralt, fordi
de som har gått rundt med disse gendefektene som har vært gunstige i hele sitt liv, og ikke har utviklet noen annen sykdom, har det da vært en god test på at hvis man bruker et medikament som har den samme effekten, så kan det hende at det er uten alvorlig bivirkning. Alt dette her, det er utfordrende. Vi mener det er veldig viktig. Det drives forskning over hele verden, og det er en ganske stor konkurranse for å få fram interessante og spennende resultater på dette området. Vi tror det er en fordel for Nordstrand at vi driver med den forskningen her, så lenge vi kommuniserer åpent, vi forteller hva vi gjør, og at dere vet hele tiden at dere har muligheten til å si at dette synes vi ikke gjør, og trekke dere fra studier. Men kan vi komme så langt at vi kommer på sporet av noe som er til og med et grunnlag for å utvikle nye legemidler, så vil jo det være veldig flott for den nordtrønderske befolkningen, for da vet vi i hvert fall at det virker på Nord-Trønder. Og vi ser, altså, jeg synes det er mulig å se det på den måten. Vi har disse månedlige samfunnsmedisinske møtene våre, det innebærer jo i hvert fall at vi har en åpen dør, en mulighet til å kommunisere, og vi prøver å sette ting på dagsorden som vi vet er utfordrende, og hvor det er mye diskusjon. Vi lager årlige rapporter. Vi skal prøve nå å få en forbedring av kontakten med deltakerne, også digitalt. Vi lurer litt på om vi skal etablere en sånn side hvor dere kan logge dere inn og se hva prøvene som dere har gitt blir brukt til, hvis det er interesse for det. Men vi må hele tiden passe på at det ikke blir for mye oppstuss rundt deltakelse. Jeg tror for mange så har det vært en viktig del at den er med hvert 10. år, gir et samtykke, og vi sier at vi gir en del tilbakemelding umiddelbart, og så gir vi ikke noe tilbakemelding til den enkelte. Dere får jo vite blodsukkerverdier, dere får vite kolesterolverdier, stoffskifteverdier og sånne ting. Men ellers så får dere ikke vite noe før neste gang. Anten det vi da kommuniserer gjennom media eller på nettstedet. Og så har vi sendt en brev da. Vi sendte brev i 2002, og så sendte vi nye brev i 2012, hvor vi prøvde å informere skriftlig som kom hjem i postkassa til den enkelte. Det er fint, og den kan være en helt akseptabel og god metode. Det er veldig dyrt å sende så mange brev. Det kostet oss nesten 3/4 million. Så hvis vi kan ha den kontakten via nettsteder, så vil det være enklere for oss å videre. Det var så lettere å ha en toveiskommunikasjon. Det er også sånn at hvis vi finner noe i disse prøvene våre, hvor vi helt klart ser at det har betydning for den enkelte, så reagerer vi. Altså, det er helt udiskutabelt. Man kan jo tenke seg at hvis dere leverer en prøve inn, så går det 10 år før dere skal tilbake igjen, hvis dere blir innkalt til ny helseundersøkelse. Og vi sier at da i mellomtiden gir vi ingen tilbakemelding, men det er unntak. Nå har vi ennå ikke funnet noe som krever den form for handling, bortsett fra det som skjer med en gang når dere er med og vi måler blodsukkeret. Da finner vi jo ca. 2,5% med ukjent sukkersyke, og da reagerer vi og går og tar kontakt. Det er svære internasjonale nettverk som vi jobber aktivt innenfor. Det tror jeg ikke skal si noe mye mer, annet enn at vi for tiden leder det nordiske biobanknettverket, som også er veldig viktig, og nordiske biobanker ligger kanskje i en særklasse, fordi vi har dette fødselsnummeret i alle nordiske land, som gjør at det er enkelt å koble seg mot ulike register for å se hva den enkelte deltaker har utviklet av sykdommer etter at man avga materiale til en biobank. Dette er bare starten, tror vi, på en raskt økende internasjonal biobankoppbygging. Det er et område hvor det brukes masse ressurser. Spennende forskningsresultater har kommet mye raskere enn jeg hadde trodd. Jeg har jobbet i noen år med en oppbygging av den danske nasjonale biobanken. Der har man nettopp publisert et arbeid hvor man har sett på genetiske risiko for å utvikle feberkramper etter meslingsvaksinen, for eksempel. Det er jo noe som foreldre har lurt på. Er det vaksinen i seg selv, eller er det noe med den enkelte deltaker
årsaker som gjør at man har økt risiko for å få en sånn bivirkning. Det betyr at biobankene da kan ganske tidlig, og mye tidligere enn vi egentlig hadde trodd, spille en rolle i å avdekke ting som kan ha direkte betydning for den enkelte. Ja, så bare her skal gjenta dette her. Det med etisk aktsomhet, fokus på personvern, åpen kommunikasjon mellom forskere og det å kalle for donorpopulasjon eller giverne er helt sentralt.